68. Skal vi se her. Enda. Det er Hemmy. Det er riktig. Er du stolt av? Ha fokus på hvor banen er. Ja, men jeg har jo den. Zoomer litt. Det er Garb som står i måten, skal du? Ja.
Ja, han hadde krets for 3 år siden. Ja. Blitt mye høyere og... Ja, blitt en del høyere. Og litt tynnere også. Ja, det er... Kom etter! Ta dem etter! Han kommer faen. Kristoffer Cheng. Cheng. Spilte med han med far og bæreslipp. Han ble jævlig god, ass. Pinatel. Det den der. Går til noen morgendagens helt litt greier. Nei, det var hemmen, det. Mm.
Dur in! Kom igjen, da! Lurt å snakke til dommeren. Viktig med tenning. Prøv å få med litt av hvordan vi stiller opp på kamera. Sånn at vi ser hvor vi står på dommeren. Hvor dødballen kommer fra, ikke ser du ut. 16 meter også! Alex! Vi ser kjenga! Posisjoner! Kom igjen!
Push fram! Push fram! Thank you.
Vitsi! Klarte faen meg å komme inn likevel, ass. Nei, helt i hjørnet. Kom! Hei! Det er her, Arjan! Det er så deilig!
Här, tänk! Tänk, du trenger ikke gå så breit når vi låser av den siden. Du kan komme i mellomposisjon så at Herman tør å stå på å dype. Ok? Har du full valg? Har du ikke lov å sette på nå? Kom! Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Hei, hei, hei!
Gracias.